Ja, jeg har funnet min livsoppgave. Ja vel, hva da? Du har hjulpet på en livsløgn. Bryllup, er du gift? Ja, jeg har giftet meg med Gina. Vaskedamen? Ja, så jeg hørte at du har gått forhold til min far. Ja, han hjelper meg med økonomien. Ja, det var han som fikk meg til å bli fotograf. Ja, så? Hva faen? Har du hjulpet familien Ekdal økonomisk de siste årene? Ja, visste du ikke det? Da har jeg funnet min livsoppgave! Ser du denne boken her? Foran står avbildet døden med et timeglass og en jomfru. Hei, jomfru! Hva var det? Hei, barn! Har du gått til meg? Hei. Hvordan går det med deg? Din venn, vi har levd i felles enn det folk tror. Tar du livsløgn fra et gjennomsnittsmenneske, tar du lykken fra han med det samme. Gregers, du er den 13. mann til mors.